Guten Morgen. Et kreativt monster ligger inni deg. Hå, det jeg sett bevist og vil finne deg. Hva? Et kreativt beist venter inni deg. Hører du? En feit fest er klar for din vei. Skjønner du? Høsten har kommet og du føler deg halvveis, men festen venter. Det blir helveis, kompis. Jeg har oppdaget mer og mer at mer av de tingene som jeg tenker, det blir mer tydelig for at hva enn jeg tenker, kan jeg faktisk gjøre der ute. Uavhengig om jeg opplever det sånn, så må det være sånn at hvis jeg tenker det, så er det mulig. Ja, det jævlig fett. Det jo 180 jævla grader. Ja. Det var forrige. Det bare slapsing, det meg. Så det hjelper ikke. Ja, det ikke sant. Åh, det bare meg som gjør det her inni meg. Creatively creating crazy creation, you're definitely creating a life to remember. Inside out, outside in. Fit for fight, misunderstanding. Understanding, the feeling came from you. You, the dude, the blue shoes. Holy shit, it was me all along. Fact was, I got it all wrong. Wrong, right, psych, where's my mic? Need a wife, maybe five, maybe try for a second, maybe try to forget all the boxes that you made, all the foxes that you laid, all the times you created. When you rocked your own way, when you said that thing, that time, that way, you're great, please don't hesitate, or feel free to hesitate, feel free to mess it up, feel free to face it today, feel free to fuck it up, feel free to top it up, feel free to suck it up, because your feelings only tell you what you think, you know? Håper dette var til hjelp. Fortsatt jævlig helg. Klart du det. Sykt bra. Jeg synes ikke du skal skrive ut den artikken. Jeg synes du skal poste en video. Jeg tenkte på det. Eller ha det som en se videoen, eller lese artikken. Kunne gått mer enig. Løkka, eller? Hva da? Jeg er nysgjerrig, da. Jeg lurer på hvor... Altså, du skal være med i morgen. Ja, hvordan skjedde det, på en måte? Åja! Kjalle? Ja, ja. Ja, jeg... Altså, jeg kjente en test da, innan jeg gikk sammen skole. Ja. Og sen så... Fikk jeg redde på workshopen. Blir jeg boksa inn, eller om jeg selv bokser meg inn i en sånn... Jeg har begynt å kalle det univers, så jeg ser på bokser. Men tenker jeg, når man går ut av forskjellige universer, uten å tenke meg inn. Destra, eccolo il cross di testa di Coca! Men av hvilken temperatur er det som... 96 grader er det på den her. Ok. Så mister man også litt temperatur nede i kanna. Så da vil det ligge på 92 grader. Ja, ok. Det er den perfekte. Ja, det sier så i Breaking Bad. Så
Hva er grunnen til at det skal ligge akkurat der? Når vi skal opp i 100 grader, så trekker du ut veldig mye stoff av at selve kaffepartiklene, eller kaffeløsningskaffen, ja. Og i stoffen du trekker ut på rundt 100 grader, det er veldig litt. Vi var her med fatteren og var veldig fornøyd med kaffen her, så da var vi tilbake. Er du spent? Ja. I was painting pictures like 2 years ago, 2.5 years ago, and then... What I was saying was that this was a perfect example of a day where intention can turn up in a different form, and it usually does, you know. Yeah.